Historisk sett har kunstneridentiteten vært maskulint ladet. Mannen har befunnet seg bak staffeliet og kvinnen foran. Dette endres i takt med at kjønnsrollene forandres. Linjen fra de første norske kvinnene som ble skrevet inn i kunsthistorien, som Kitty Kielland, til vår tids kvinnelige kunstnere, som Lotte Konow Lund, illustrerer dette. I 1929 skrev Virginia Woolf essayet «Et eget rom», hvor hun trekker frem kvinnelige kunstners utfordring med å skape seg et eget handlingsrom for kunstnerisk utøvelse, så vel økonomisk som fysisk og mentalt. Tittelen har blitt stående som en metafor for kvinners mulighet til selvrealisering. Lunds verk Atelier kommenterer den historiske utviklingen, men lik adgang til utstillingsarealer og kunstsamlinger gjenstår.